Hjertelig velkommen til denne bibelleseplanen. Jeg håper at dere er klar for å sette dere ned med Bibelen og koble på det som Gud har å si til dere gjennom dagens tekst. I dag så leser vi om at Jesus taler om de tider som skal komme. Han taler om trengselstid og om når menneskesønnen kommer. Så dette er spennende lesning. Det er bare å gjøre seg klar. Så går vi videre til refleksjonsrunder. Stopp opp, ta den tida som dere har tilgjengelig, og tenk gjennom det som dere nå har lest i gruppa. Til slutt så går vi inn i delrunder. Bruk den tida dere har igjen til å dele det som dere satt igjen med. Og hvis dere har noen spørsmål, så kan dere stille de, og så er det kanskje noen andre grupper som har tenkt på eller lurt på det samme. Jeg håper at dette har vært en samling til oppbyggelse og utfordring, og jeg håper at dere har noe nytt å ta med dere inn i deres hverdag og i deres trosliv.